Også i Europa det debatt om hvor mye penger vi skal bruke på krigen i Ukraina. Korrespondent Simen Ekern har intervjuet NATO-sjef Jens Stoltenberg og har blant annet spurt hvorfor vi skal fortsette å sende våpen til Ukraina. NATO-land har gitt enorme mengder militær støtte til Ukraina, men det selvfølgelig alvorlig at spesielt ett land, USA, sliter med å få på plass vedtak. Så de siste månedene har vi gitt klart mindre enn det vi bør gi, og det har hatt effekt på slagmarken fordi Ukraina får for lite ammunisjon, og det har gjort det vanskelig for dem å oppnå det de bør gjøre i kampen mot de russiske invasjonsstyrkene. NATO-medlem Viktor Orbán holdt tale til sin nasjon i forrige uke, der han kalte Ungarn alene om å stå på fredens side. Vi vil ikke sende våpen til Ukraina, fortsatte Orbán, som et ledd i denne ideen om at det fredsskapende. Nå står jo Orbán ganske politisk alene blant europeiske land, men det finnes jo ganske mange partier og velgere i Europa som enige med ham. Våpen dyrt og kunne blitt brukt til noe annet. Vi trenger fred og forhandlinger, og det ser ikke ut som Ukraina kan vinne likevel. Hvorfor tar de feil? Vi kan ikke bare være godværsvenner av Ukraina. Vi må jo være det både når det går bra på slagmarken og når de sliter på slagmarken, som de har gjort de siste månedene. Fordi vi støtter Ukraina, ikke først og fremst være snille mot ukrainerne, men for det i vår sikkerhetsinteresse å hindre at president Putin vinner i Ukraina. Det vil være en tragedie for ukrainerne, men det vil også være farlig for oss. Det vil sende en beskjed til han og andre autoritære ledere om at når de bruker militærmakt, så får de det de vil. Realiteten at NATO-land bruker ikke så mye penger på å støtte Ukraina, og det vi oppnår jo at uten å sette våre egne soldater i fare, så oppnår vi at ukrainerne ødelegger store deler av den russiske hærens og forsvarets kampkraft. Så det gjør jo oss tryggere. Men aller viktigst, hvis Putin skulle vinne i Ukraina, så må vi investere mye mer i forsvar. Veldig bra akkurat nå, og NATO har satset mye på å støtte Ukraina. Hvordan syns Stoltenberg det går? Tror han Ukraina fortsatt kan vinne krigen? Hvordan vil du beskrive situasjonen på bakken nå 2 år etter? Det en veldig alvorlig situasjon. De under hardt press, og de har også måttet gi opp noen posisjoner. Og det understreker alvoret i situasjonen og viktigheten at man raskt får på plass mer støtte. Når det sagt, så må vi ikke la oss overvelde av pessimisme. Dels fordi at pessimister aldri vinner kriger, men også fordi det faktisk viktig å ta inn over seg at Ukraina har oppnådd mye. De har greid å frigjøre 50% av de områdene som ble tatt i begynnelsen av krigen. Og da må vi huske at de fleste så at Kiev ville falle i løpet av noen dager, og at russerne ville kontrollere Ukraina i løpet av noen uker. Det skjedde ikke. Det motsatte har skjedd. Ukrainerne har frigjort land. Og så har de påført russerne store tap, som gjør at russerne betaler en stor pris. Men det aller viktigste at Ukraina har overlevd som demokratisk selvstendig nasjon i Europa. Og det var nettopp det Putin ønsket å ta fra dem, og det har Putin ikke lykkes med. Men det troverdig når NATO-landene fortsatt sier at Ukraina kan og må vinne denne krigen? Krig går i faser, og krig uforutsigbare, og krig vanskelig å forutse. Men det fullt mulig for Ukraina å lykkes i denne krigen ved å få et resultat som gjør at de en demokratisk selvstendig nasjon i Europa, og også kan bevege seg nærmere NATO og EU, etter hvert bli medlemmer av begge organisasjoner. Fordi grunnleggende så handler denne krigen om at president Putin Moskva ønsket å hindre at Ukraina gikk vestover, ble en del av en familie av demokratiske, selvstendige land. Vi nå nærmere en situasjon der en forhandling som inkluderer at Ukraina må gi fra seg biter av det landet de en gang hadde for å oppnå en fred, enn det vi var for 1 år siden?
Denne krigen kan fundamentalt sett slutte på 3 måter. Det ene er at det er han som startet krigen, som angrep et annet land, president Putin, slutter å angripe Ukraina. Det andre er at ukrainerne kan slutte å forsvare seg. Da slutter jo krigshandlingene, men det blir ikke fred, det blir okkupasjon, og okkupasjon er ikke fred. Og det tredje er en eller annen form for forhandlet løsning. Det er ukrainerne som til slutt må bestemme hva som er akseptable vilkår for en slik forhandlet løsning. Men det vi vet er at det som skjer på slagmarken, det er uløselig knyttet til hva som eventuelt kan skje rundt et forhandlingsbord. Så hvis vi ønsker en forhandlet løsning som skal avslutte denne krigen, så er våpen til Ukraina veien å gå. Fordi det er bare mulig å få til en slik forhandlet løsning dersom president Putin forstår at han ikke vinner på slagmarken. Hvor nær vi er det ingen som kan si med sikkerhet, men det vi kan si med sikkerhet er at vi har sett ingen tegn til så langt at Putin er villig til å akseptere et uavhengig og demokratisk Ukraina. Og derfor må vi altså fortsette å gi militær støtte for å skape det grunnlaget for en forhandlet løsning.